Vil du se et smart wordtips som du garantert kommer til å få bruk for? Da bør du følge med på dette tipset. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se på hvordan du kan bruke kolonner i et Word-dokument. Du skal også få noen smarte tips på hvordan du kan bruke kolonnefunksjonen i Word på enklest mulig måte. Og for å sette denne teksten inn i spalter, så trykker jeg på oppsett og markerer den teksten jeg ønsker å sette inn i spaltene. Og så velger jeg hvor mange spalter jeg trenger. Jeg kan starte med to, og her kan jeg fortsette å skrive. Ønsker jeg nå å dele opp i tre spalter i stedet for to, så er det bare å markere teksten igjen og velge tre spalter. Du har muligheten til også å definere flere ting på spaltefunksjonen. Du kan gå inn på flere spaltevalg her, og her ser du at du har allerede satt opp de spaltene du har, og kan nå individuelt gå inn og øke avstanden og bredden på hver spalte. Du kan også krysse her av hvis du ønsker en strek mellom spaltene. La oss se hvordan det blir. Sånn ble det. Du har også forskjellige layout som du kan velge. Her velger du en som er venstre orientert, som du ser her, med skrift på venstre og litt større på høyre siden. Og du kan velge det motsatte her. En ting som er viktig å huske på nå, det er når du går over til neste side, at du ikke ønsker å bruke spalte lenger. Skriv inn en liten tekst, marker den og velger da spalte 1. Da ser du at Word endrer seg her, og du har nå en tekst uten spalter på side 2. Det var alt vi hadde for i dag. Dersom du likte videoen, gi oss en tommel opp, og abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.